Hei, fine dere. I look like trash because I'm sick. I'm sick. Men i dag så føler jeg meg litt bedre, så da tenkte jeg at da kan jeg jo benytte den muligheten til å filme. Men jeg føler faktisk at jeg har energi i dag. Kjenner jo at jeg fortsatt har feber, men jeg føler for å liksom filme, og jeg bare har liksom fått den livsgleden. Nei, det blir feil å si. Jeg har fått den motivasjonen i dag, det som sånn. Ok, men nå det faktisk nok. Jeg har lyst til å snakke med dere, jeg har lyst til å liksom filme. Og jeg vet at det her ikke blir liksom den videoen som liksom sånn kapow! Men det blir en vlogg, som får det bare bli når jeg det er liksom det beste jeg får til. Jeg føler jeg har ikke energi til å liksom lage den mest inspirerende vloggen. Og i dag tenkte jeg å gjøre litt med håret mitt faktisk. Fordi jeg har vært syk nå i 3 uker, til dere som ikke vet det. Så har jeg vært forkjøla i 3 uker, hatt 38 feber i 3 uker, og jeg kjenner at det er noe gjerne med meg. Det er liksom ikke normalt i det hele tatt å ha feber så lenge. Men det får bare være. Jeg lanserte jo skincare den uka her. Altså jeg lanserte det på mandag, og i dag er det torsdag, da allerede rukket å bli utsolgt på Vita nettsiden første dagen. Ja, altså, ikke alle produktene, men altså, de produktene som er mest, eller de som er bestsellende akkurat nå, er boosterserumen, øyekremen og facesorben. Og det forstår jeg, for det her er mine 3 favorittprodukter selv. Hvis jeg skulle anbefalt noen å kjøpe skincare-linja mi, så hadde nok det vært disse 3 produktene jeg hadde anbefalt folk å gått for. Det er ikke det at de andre ikke er bra produkter, absolutt, men jeg føler det er mye mer gøy å bruke en ansiktskrem, serum, øyekrem. Det er sånn man liksom føler og kan se forskjell med en gang. Så jeg er veldig sånn serum og ansiktskrem type of girl I am. Så jeg har allerede påført det i dag. Beklager for at jeg er andpusten og sånt. Jeg er men jeg har ikke påført anti-pollution face mist. Ja, sånn, bare sånn, jeg tror ikke jeg fikk sagt det, eller jeg sa det indirekte i den videoen hvor jeg lanserte det, at skincaren har parfyme i seg. Jeg sa det som at det lukter så jævlig godt, og det gjør det jo 100%. Det lukter sånn appelsin, sånn frisk, sånn, jeg har aldri kjent det så god lukt før. Men folk, det var ikke alle som skjønte at det betydde at det var parfyme i. Så ja, det er parfyme i produktene, og jeg forstår at ikke alle tåler parfyme, men sånn er det dessverre her i verden. Man kan ikke på en måte tåle alt, og man kan ikke lage produkter som alle kan bruke og alle liker. Vi har parfyme det, dessverre for dere som ikke kan bruke det, men det var viktig for oss med en bra lukt og liksom hele følelsen på det. Så, men ellers så er det veldig sånn naturlig og bra ingredienser for huden, og vitamin C er jo ekstremt bra nå, spesielt hvor det er så mørkt. Det er for sensitiv hud, den her linja. Det er bare det at, fordi det er veldig milde produkter, det er ikke produkter, eller det er ikke ingredienser i disse produktene som er på en måte veldig sånn harde mot huden. Ikke det hele tatt, det er kjempemilde og bra ingredienser, men det er bare det at hvis ikke du tåler parfyme i produkter, så kommer du ikke til å tåle det. For det er parfyme i disse produktene. Det er i hvert fall sagt det, sånn at folk vet det. Denne videoen er i samarbeid med Vella, og det skal jeg komme litt tilbake til etterpå. Men bare sånn at dere vet det, du kommer snart noen nyheter om Vella og et spennende samarbeid som skal gå over 3 måneder. Nå hadde jeg tenkt å sette meg ned og se på YouTube, fordi jeg vet at Thomas Sekelius tester han ut Icon Beauty-produktene. Fytt rakkeren, jeg må til frisøren snart, ass. Ja, så jeg skal bare se på den videoen nå. Jeg kan linke den under hvis dere har lyst til å se den dere også. Han er jo en veldig, veldig, veldig stor svensk YouTuber som jeg har følt med på i mange år. Så det er kjempe, kjempestort for meg at han bruker produktene mine. Så jeg skal bare nyte det. Sitte og se på det, og nyte det. Så, denne videoen her er da som sagt i samarbeid med Vella, fordi jeg skal forklare dere noe fett. Vella Professionals er jo et hårproduktmerke som er, altså, veldig bra. Jeg har jo flere shampoo og balsamer derfra, og stylingprodukter og alt sånt der. Jeg elsker jo spesielt denne hårsprayen deres. Altså, jeg får ikke betalt for å si at jeg elsker disse tingene, men denne har jeg brukt i over et år, snart 2 år, jeg husker ikke helt, men, og den er ekstremt bra. Det som er så bra er det at min frisør, de bruker jo Vella, og de bruker jo Vella-produkter på meg hele tiden. For eksempel Vella Plex, som når du bleker og farger håret, så kan du putte i Vella Plex, som beskytter håret mer for farging og
damaged da, hvis dere skjønner hva jeg mener. I februar så skal jeg få en liten makeover på en måte. Jeg skal egentlig freshe opp håret, men jeg tenkte å gjøre noe nytt. Så det kan dere gjette på hva er, om jeg skal gå lysere igjen eller mørkere. Hvem vet, kanskje en annen farge. Så det skal jeg da i februar, og det gleder jeg meg veldig til. Fordi, og jeg skal ha nytt hår, for det her har blitt veldig slitt. Jeg klippte det selv her om dagen, for det var så slitt i bunn. Så det blir gøy, men jeg tenkte å teste ut en ting, fordi at Vella har jo et filter på Snap, hvor du kan teste hvordan hårfarge som passer deg best. Og jeg tenkte å prøve ut det. Det er et sånt her filter da. Det er et filter som du ser, og så kan du velge hårfarge, og det skal tydeligvis være veldig legit da, sånn at du kan faktisk se for deg å ha den hårfargen. Ok, rød. Det her er ikke min hårfarge. Altså, Nelly kler rødt hår mye bedre enn jeg noen gang kunne gjort. Brun? Ja, det her liker jeg, men det er sånn, det er ikke så langt unna min naturlige hårfarge. Hårfargen jeg har nå, men det er litt mørkere, men det er sånn lysebrun hårfarge. Og så har vi en sånn her ombre blond farge. Den her har jeg jo egentlig hatt før for mange år siden. Jeg hadde mørkere bunn og lyst blond hår nederst. Og så har vi en sånn lilla, peachy, jeg vet ikke helt hvordan farge det her er egentlig, men jeg vet ikke, sånn her farge har jeg hatt før. Jeg har farget håret mitt rosa før flere ganger, og det går veldig fort bort i vask, men det er veldig kult. Jeg har fortsatt en shampoo som er rosa. Ok, jeg har jo egentlig hatt den her fargen også, egentlig, fordi jeg har jo brukt så mye lilla shampoo opp igjennom at håret har blitt lilla, og da var det vel cirka noe sånn som det her, bare litt mørkere. Og sånn her farge på håret kunne jeg absolutt hatt en gang, altså det her hadde ikke gjort meg noen ting. Og så siste er oransjt, og nei, never ever. Altså, jeg unngår alt for å få håret mitt å bli oransjt, altså alt. Så jeg vet ikke helt hvorfor skulle jeg farge håret, noe jeg har prøvd å unngå i alle år. Men ja, det ser bra ut på de som har oransjt hår, det synes jeg virkelig, men det kler ikke hudtonen min eller noen ting. Så det var i hvert fall filtret til Vella. Nå tenkte jeg i hvert fall også fikse håret mitt litt. Bare, for jeg har ikke gjort noe med håret mitt på flere uker, og jeg pleier egentlig alltid å fikse håret mitt, sånn, pleier alltid å føne det en viss måte, med en sånn fønebørste, eller så pleier jeg, og jeg pleier alltid å gjøre noe da. Men da vet dere hvertfall det, at jeg skal ha et samarbeid med Vella de neste, eller i 3 måneder fremover nå da, så januar, februar og mars. Så jeg anbefaler alle å teste det filtret her, for at jeg synes det er ekstremt gøy, sånn som det har vært på TikTok også, at man tester liksom hvordan hårfarge som passer deg. Hvertfall når det er så legit da, så er det så gøy å prøve ut. Men, og så burde dere følge med på Instagramen min fremover med håret mitt, altså kanskje gjør noe crazy, kanskje ikke, kanskje det blir noe helt nytt, kanskje ikke. Altså, noe helt nytt, det blir det, men hva er rønne av? Og det kommer til å være konkurranse fremover på min Instagram. Dere kommer i hvert fall til å få beskjed om konkurranse med blant annet GHD, som det her er min favoritt styler. Det her er GHD Platinum Plus, kjøpt for egne penger og alt. Den beste rettetanga eller styleren jeg noen gang har brukt, og det er ikke kødd. Jeg elsker den. Jeg har aldri vært borte i en så bra styler i hele mitt liv. Den rette håret kjempebra, den krøller håret kjempebra. Den er liksom lagd for å gjøre så sjukt mye med håret da. Så det her, altså GHD kommer til å ha konkurranser. Vella og OPI, eller OPI. Så det er bare å følge med. Tenker jeg at jeg bare skal gjøre håret mitt ferdig. Jeg skal til legen 10 på halv 11. Det blir legen i dag. Forhåpentligvis så finner du ut av hvorfor jeg har hatt feber så lenge. Da har jeg vært hos legen og tatt blodprøver og tatt noen andre prøver og streptokokkprøver, og det er faen ikke måte på hvilke prøver jeg ikke har tatt. Mageprøver, altså. Nå er det bare å vente på svaret fra blodprøvene, men legen sa at hvis de ikke finner noe på blodprøvene, og de ikke har blitt bedre innen jeg får svar, så skulle de sette meg på en penicillinkur for å få fjernet den feberen, liksom. Men feber er jo, det tyder jo på at kroppen kjemper en viruskamp, eller bakteriekamp, eller et eller annet. Det er jo forsvarsmekanismen til kroppen er at når du har feber, liksom. Og jeg skjønner liksom ikke helt hva det kan være, når ikke vi finner ut av det. Det må jo være noe alvorlig mangel. Altså, det er det eneste jeg kan tenke på. At det må være noe vitaminmangel eller noen ting. By the way, look at my glowy skin, oh my god. Nå er jeg i re, for legen min er i re. Og jeg tenker at jeg skal kjøre til mamma og fortelle, og så vet jeg ikke om jeg drar hjem eller er der litt eller hva. Det er bare dritt kjedelig, liksom. Men nå har jeg i hvert fall fått gjort det vi kan for å finne ut av hva det er for noe. Så jeg tok 5 blodprøver, så de fylte 5 glass. Da tester vi for det det går an å teste for. Ja, jeg har fått en pakke fra Bioki. Kjøpt selv. Først har jeg en sånn NYX Butter Gloss i fargen Ginger Snap.
Jeg bare synes den er så søt at jeg elsker de lipglossene her. Til den nye av min favoritt deodorant, som er Biotherm sin Deo Pure. Den her, altså, lukter ikke svett av meg. Du får det ikke til. Så bestilte jeg Veleda Skin Food i Light, fordi jeg har den vanlige skin fooden, som er veldig tjukk. Men jeg har hørt at den her er bra sånn, som en fuktighetskrem. Ikke bare når du er mega tørr, at den skal være litt lettere. Og det, den er mye lettere. Den er, for den andre er sånn skikkelig feit og tjukk, og den her er sånn bare en tjukkere fuktighetskrem, skjønner dere? Veleda Skin Food generelt er kjempebillig. Jeg tror det koster 135 kroner, begge to. Og det er seriøst den beste sånn skikkelig fuktgivende kremen jeg vet om, som er rimelig. For de her har hjulpet meg sykt når jeg har vært skikkelig tørr og sliter skikkelig, sånn at det liksom ikke det hjelper med min egen skincare da. For jeg liker å bruke andre produkter i tillegg til andre ting. Så bestilte jeg en ny anti-age concealer i Light. Ja, i light, fordi jeg har ikke en lys concealer igjen. Jeg har bare sånn medium. Så bestilte jeg NYX sin lip liner i soft brown, for den her har jeg hørt mye bra om på TikTok, tror jeg det var. Soft brown var den ikke. Jeg trodde den skulle være brun. Den her er jo sånn rød, den er jo varm. Den her er jo nesten rød. Den så ikke ut som det den gjorde på bildet heller. Jeg bestilte en ny av Reflecto Seal sin sånn eyelash and eyebrow tint i natural brown. Fordi den jeg har hatt nå i 2-3 år er brukt. Og så bestilte jeg meg Lash and Sense. Lash Sensational i vannfast. Nå som det er veldig kaldt, så kan det hende at vippene liksom faller ned. Denne maskaren er generelt veldig god og billig. Og siden jeg ikke har min egen maskara fra Icon Beauty i vannfast versjon enda, så får det gå med den. Så det var det jeg hadde bestilt nå. Nå sitter jeg og ser på Ex on the Beach forrige sesong. Gleder meg til en ny sesong. Jeg synes det er altså, så sjukt gøy å følge med på sånn drama. Eller sånne ting. At jeg kan leve litt gjennom sånt. Fordi selvfølgelig, det hadde vært så gøy å vært med på det. Men har jeg lyst til å ødelegge ryktet mitt? Nei, jeg vil ikke bli kalt Ex on the Beach om alle, liksom. Det var ikke så mye mer som skjedde egentlig den dagen. Dette er et par dager senere. Jeg er fortsatt syk. Har akkurat samme feber enda. Har ikke fått svar fra legen enda. Men spørsmålet er, har jeg korona? Og nei, det har jeg ikke. Det er ikke som jeg vet om hvertfall. Jeg sjekket meg to ganger. Jeg testet meg en gang for 2 uker siden, og så testet jeg meg denne uka her. Nå er det søndag. Det er veldig kjipt, men jeg regner med at i morgen så får jeg en telefon fra legekontoret og hva som eventuelt er feil. Og hvis ikke de finner noe feil, så skulle jeg begynne på en penicillinkur for å håpe at jeg blir frisk. For nå er jeg ganske drittlei. Dette er 4. uka mi. Nå har jeg vært syk i 4 uker. Og da vet dere i hvert fall hvorfor det ikke har kommet så mye videoer, og hvorfor denne videoen kanskje er litt kjedelig for folk. Fordi det blir bare det at jeg er hjemme. Ja, jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Og så kommenter under hva dere vil at jeg skal farge håret mitt da. Om dere vil at jeg skal farge det mørkere eller lysere, eller hva dere tror. Hadde det passet meg, så kanskje jeg hører på dere. Hvem vet? Jeg trenger i hvert fall en oppfriskning. Og så snakkes jeg egentlig bare i min neste video. Fytt i rakkerne ser ut. Altså, det skulle jo faen ikke vært lov der. Vi synes jeg må